Men aller først så må vi få inn våre faste klubbmedlemmer. Her Thomas Gjertsen. En litt spesiell kveld for deg i dag. For, veldig spesiell. Ja. Veldig, veldig spesiell. Ok, veldig spesiell kveld for deg i dag. For etter Torsdagsklubben så har humorserien Endelig fredag premiere her på TV 2. Og der du en av flere som har hatt regi. Ja. Du spent? Veldig. Det stas. Mest mulig på TV på en kveld. Liksom målet. Og nå liksom først litt her, litt reklame. På'n igjen. Målet mitt å få en fot innenfor på nyheten også. Så liksom TV 2 tar helgen, jeg tar torsdag. Men skuespillerne i serien jo ute i dagens Dagbladet og sier dette om Endelig fredag. Vi skal ta rotta på talkshow-sjangeren. Det ikke litt rart at du en del av dette, du som alltid insisterer på at vi skal kalle deg Norges svar på Dan Børge Akerø? Jeg... Dere kan le og tulle med dette, men det var faktisk litt sjokk for meg. Jeg trodde at min motivasjon for å være med på dette var at vi skulle lage en hyllest til oss som lever og ånder for talkshowet. Så viser det seg at skuespilleren holdt meg for narr. Det rett og slett, de skal henge meg ut. Gjøre meg til latter for norske folk. Jeg hudløs. Hold rundt meg, Silje. Vær så snill. Men du... Jeg vet hva, jeg skal se på. Mm. Ja, ta meg ikke selv så tidlig. Jeg er selvironi. Kom igjen, bare send det. Det greit. Ja, for du spiller jo også i et par av episodene. Jeg tenkte vi kunne ta en titt på et klipp fra en av dem her. Jeg kanskje impotent, da? Ta det lugnt. Du ikke... Bare for at det går litt dårlig en gang. Du plutselig lege, da? Nei. Det måtte jo finnes en naturlig forklaring til at du har fått blivit. Ja. Naturlig, hva da? Kanskje noe du har ätit. Spist. Altså, jeg har vært med Peppe, så du vet. Du ikke impotent av pizza? Nei. Er det ikke tøft å blande fakta og fiksjon på denne måten? Vet du hva, Silje? Altså, det... Ja, jeg må bare le, skjønner du? Altså, at jeg skulle spille impotent, det... Jeg må le, skjønner du? Det ja, nei. Jeg faktisk utrolig potent, vet du hva? Det har skjedd... Ja, det har skjedd flere ganger uten du har merket det. Jeg har sittet her hele sendingen med ereksjon gjennom hele... Mange ganger. Du merker ikke det. Det sant, det. For meg så er det med ereksjon, det litt som hikke. Det kommer og går hele tiden, liksom. Det sånn... Vent litt nå. Nei, jeg falsk har lagt. Jeg skal holde deg oppdatert, jeg sier fra når det skjer. Nå kan du bare ta en otto. I mellomtiden så får vi få inn vårt andre faste klubbmedlem.